Nei, starten vi I gang med 8. løpet 5-4, nummer 1, Titan Ipsles, bra. Utenfor så kommer nummer 6, Merin Metropolitan, godt I gang, også 4 online, Bol og lengre ut, 8 Mystevski, deretter 3 US Marshall, innenfor den nummer 2, Perfect News. In på den første svingen så har vi 6 Merin Metropolitan I føringen, 4 online, Bol på vei frem. 8 Mystevski ned I an utvendig ledreggen, 1 Titan Ips, 3 innvendig på nummer 2, Perfect News, deretter 3 utvendig, 3 US Marshall. Bak den, Tiki to Surprise, som bak seg har nummer 5, Milami, deretter 9, Royal Chocolate, og nedbakers med nummer 7, Beaks, Mr. Toby. På vei frem, 4, Moneyline Volo, utfordrer 6 mer enn Metropolitan, første 5, 14, 1. 4, Moneyline Volo, nå først har bak seg nummer 6, mer enn Metropolitan, uten rygg 8, Mistajewski, han utvendig på 3, US Marshall, allerede utvendig av Tiki to Surprise. Tredje innvendig, nummer 1, Titan Ips. Fjerde innvendig 2 Perfect News, femte innvendig 7 Beaks Mr. Toby. Fjerde utvendig på 5 Milami, bak den nummer 9 Royal Chocolate. 1200 igjen og 4 Moneyline Volo I føringen, 6 Merion Metropolitan I ryggen, 8 Mustajewski utenfor den 3 US Marshall han utvendig. Kommer opp mot de første 1000, de setter 4 Moneyline Volo til 16-4. Kjørt 18 500 meter. 4 Moneyline, Volo, 8 Mustajewski, de to verste, 6 Merion Metropolitan lederryggen, han utvendig det på nummer 3 US Marshall. Tredje utvendig, Tiki to Surprise, deretter I fjerde utvendig, 5 Milami, der bak den med nummer 9 Royal Chocolate igjen, I lederryggen fortsatt nummer 6 Merion Metropolitan. Tiki to Surprise på vei frem, ut på siste langsiden, 4 Moneyline, Volo, 8 Mustajewski, Tiki to Surprise I bredden bak disse nummer 6 Merion Metropolitan, deretter 3 US Marshall, forsøker ikke å gjøre nummer 9 Royal Chocolate, men en bra bit frem til 4 Moneyline, Volo, 8 Mustajewski, Tiki to Surprise, fortsatt I bredden 500 meter nå etter 15-5. Tiki to Surprise, det bytte litt inn på den siste svingen, hvor 4 Moneyline, Volo, stikker for noen lengder ned til 6 Merion Metropolitan, deretter så har vi nummer 3 US Marshall, utenfor det nummer 8 Mustajewski, deretter Hiki to Surprise. Det 4 Moneyline Volo, først ut I oppløpet, noe lenger frem de øvrige, 6 Merion Metropolitan, fortsatt Thor. 4 Moneyline Volo, Hans-Petter Tholsen nærmer seg 4000, 4 Moneyline Volo leder klart, deretter så har vi nummer 6 Merion Metropolitan, og utfordres av 3 US Marshall, 4 Moneyline Volo. Tilbake som en vinner, vinner foran 6 Merion Metropolitan eller nummer 3 US Marshall.